Bra. Eldretradisjon. Bra. Eldretradisjon. Bra. Eldretradisjon. Det stemmer, bra eller dritt tradisjon her på P3, radioresepsjonen av programmet, og vi har fått en liten, hva skal jeg si, en liten syrlig replikk her fra en lytter til 1987 kodoresepsjon, og det er Daniel fra Oslo som skriver dette. Hei Daniel. Hei Daniel. Hva er sannsynligheten for at en baby med bløt hodeskalle spiser konfekt? Ja, jeg synes det er fint at du poengterer dette, Daniel. Men det er noe av det beste babyer med bløte hodeskaller vet, er jo konfekt. Fordi det, konfekten representerer det de en gang skal bli, nemlig folk med harde hodeskaller og bløtt inni. De er jo på en måte, altså hvis man skal trekke noen sammenligning mellom sjokolade og mennesker, så er jo på en måte barn med bløte hodeskaller er en slags menneskets nougat. Hvis man får det harde skallet til hvert fall man blir eldre. Ja, ja da. Du klarte å ordlegge det. Jeg klarte å ordlegge bedre enn meg. Takk for det. Ja, ja, ja. Nougat er menneskets nougat. Det var fint sånn. Ja, okay, fint, takk, vi tar meg gjerne på det når som helst. Det er litt applaus. Takk for det. Jeg applaud, jo. Det er kokken som skriver her. Hei, kokken. Hei, kokken. Hei, jeg bruker alltid å vaske hendene før jeg lager mat. Er det en bra eller dritt tradisjon? Ja, det er vanskelig å argumentere mot. Ja, det synes jeg også er vanskelig å argumentere mot. Hva het han, var det en tysker som fant opp det? Håndvasken? Nei, han som... Han legen? Han legen, ja. Han legen som, ja. Doktor Greve? Nei, ikke han. Doktor Øtker, egentlig var pizza-doktoren. Nei, det var en lege, en tysk lege, tror jeg, som fant opp det. Og når man opererte folk, så fikk de sånn tuberkulose, de fikk masse sykdommer. Og så sa han, hei, hva med å vaske det på hendene først? Var det Albert Schweitzer, eller noe sånt? Nei, ikke det. Ikke det. Nei. Si andre doktorer du vet om. Tyske doktorer. Einstein. Nei. Mengele. Ja, kanskje var han. Han var det trøst om at det var håndvask. Men han var veldig flink. Og så begynte de etter mye, kranglet mye da, for de sa, nei, det er ikke noe vits å vaske hendene, skal operere folk, vel? Ja. Så lo de av den stakkars doktoren, og han ble gæren, og så begynte folk å vaske hendene, og så ble ingen syke. Fantastisk. Vet du hva de sa til han? Nei. Det skal ikke være mulig. Det må være det. Men synes vi det er, da synes vi det er en bra tradisjon. Ja, vi får jo nesten gå for det der, så blir det å opponere, synes jeg. Ja. Jeg kan godt ta en annen tradisjon her. Konge! Det er fra en anonym dessverre, eller en gjeng anonyme. Hei, anonym dessverre. Gjeng. Vi er en gjeng på gutter og jenter som hver søndag etter åndenes makt drar og oppsøker slike steder der vi tror det er spøkelser. Er det en bra eller dritt tradisjon? Vet du hva? Jeg synes det er en veldig bra tradisjon. Jeg synes det, og det samholdet de sikkert har mellom hverandre, både guttene og jentene, at det er jo en sånn biseksuell hobby. Det var det jeg hva? Det var det jeg hadde mistet. Det var det som lå mellom linjene her, at det var en biseksuell hobby. Jeg mente at det var en uniseksuell hobby. Ja, det var det du mente. Ja. Det er typisk bifile da å gå etter åndens makt, ha gått på TV og gå ut og sjekke om det finnes spøkelser der ute. Det er en biseksuell hobby. Finnes det andre biseksuelle hobbyer, Tore? Sykling. Hekling med høy heavy musikk, for eksempel. Det er faktisk en ganske biseksuell hobby. Ja, jeg tror det å kaste konfekteskaretter og babyer også er en litt biseksuell hobby. Ja, vet du, jeg synes biseksuelle er den morsomste legningen jeg vet om, tror jeg. Ja. Vet du hva, det liker jeg så godt. Folk som er biseksuelle, vet du hva, de applauderer. De fleste stand-up-komikere er jo biseksuelle. Er det det? Mm. Er dette på stand-up-kontoen da? Er det det du mener? Nei, dette er på fakta-kontoen. Er de fleste biseksuelle? Ja. De ligger med både gutter og jenter. Yep. Så gøy, det er moro. Han sa ikke at de fleste biseksuelle var komikere. Han sa at Kanskje det også. Hvis du skrur, vrir du vennlig på det, kanskje. Ja, kanskje det er det. De fleste biseksuelle er faktisk komikere. Du er ikke så gjerne ordkunstner selv du da, Bjørte. Selv om du er fra den lille bygda. Mm. Ja. Jeg har bare et spørsmål. Hva er dette åndenes makt for noe? Det er et litt spesielt program som går på TV Norge, da tydeligvis på søndager, hvor det handler litt om at man kan finne døde folk. Vi kan ikke drive og forklare alt vi driver med her. Nei, men jeg bare lurte. Det er en bra tradisjon. Vi har fått et svar her på hva denne legen heter. En som mener at han heter Dr. Semmelweis. Ja, det er riktig. En venninne av meg, Espen. Hei, Espen. Var det bra eller dritt tradisjon? Bra! Sa jo bra! Det var en bra tradisjon! Jeg elsker det bra i utgangspunktet. Bra biseksuell tradisjon. Espen. Hei, Espen. Hei, Espen. En venninne av meg putter ullsokkene sine i mikrobølgeovnen før hun bruker dem. Bra eller dritt tradisjon? Det er en bra tradisjon, synes jeg, i hvert fall. Jeg synes det er en bra tradisjon hvis du tørker litt, gjør litt rent i mikrobølgeovnen etterpå. Ja, men jeg tror det er rene sokker. Ja, det er ikke skittende sokker hun varmer opp. I mikrobølgen. Og jeg trodde at hun hev inn sokken der, for da ville de bli regnet av disse... Og du dreper bakterier, at hun kokte sokkene sine i mikrobølgen, ja, og satte vannmolekylene i bevegelse i sokkene sine i mikrobølgen, for at de skulle bli rene. Jeg tolker det sånn, ja. Akkurat, ja. Da i så fall, med det utgangspunktet, Bjørte, så hadde jeg syntes det var en dritt tradisjon. Enig. Men for å holde varme på føttene, så synes jeg det er en bra tradisjon. Enig. Så da er det vel 2-1, og da taper du, Bjørte. Gjør du ikke det? Du taper? Jo. Bra. Rekker vi en til? Ja, ta en til, da. Så jeg tar en til, da.
Ok, unnskyld. Jeg tisser i vasken på jobben, skriver Ugle. Det hender jeg gjør selv også, det synes jeg er en bra tradisjon. Nei, det er en dritt tradisjon. Det er lenge siden, men jeg har gjort det. Hvilken jobb var det? Hæ? Var det her på NRK? Jeg har ikke hatt så mange andre jobber, jeg. Men vasker du hendene dine da i den samme vasken? Ikke tisse. Nei, ikke tisse, nei. Det er jo bare væske, den renner jo ned. Jeg synes det er en dritt tradisjon. Ja, det er en dritt tradisjon, slutt med det, ikke gjør det. Ja. Ok, skal vi runde av? Takk for alle tekstmeldinger. Det er mange vi ikke rekker dessverre, men det er veldig mange grove tradisjoner også, så vi begrenser hva vi gidder å ta på lufta. Mm. Men det har vært veldig bra tilfang i dag. Vi har fått kanskje 300 tekstmeldinger. Tusen takk. Bjørte lover for øvrig å svare på alle tekstmeldingene i løpet av ettermiddagen. Ja. Gjør du det? Ja, selvfølgelig. Da skal vi høre kjenningsmelodi. Ja. Bra! Eller dritt tradisjon. Bra! Eller dritt tradisjon. Bra! Eller dritt tradisjon. Bra.